Vi skal over til annet. Det jo for mye tull i samfunnet nå. Jeg datte jeg litt av lasten, men ja. Det er for mye tull i samfunnet, og det er ingen som mener noe alvorlig lenger. Ingen tør å mene noe. Og nå skal vi møte noen som gjør et oppgjør mot denne no meaning just fun-trenden. Her rett og slett en ny generasjon sklire. Det mange som sklir bare for moros skyld, og det greit, jeg kritiserer ikke det, men vi vil noe mer med sklinga vår. Vi vil skli med innhold. Vi er generalene! Om noen kontakt spiller ingen rolle! Ja, det er kritikk av forsvaret og det militære system og uniformeringen. Vi mistet musse, de. Skal du få fram budskapet ditt i sklibatjen? Du må være kjapp, for selve sklinga, den var ikke mer enn 10-15 sekunder. Det er bare tall iblant, da. Jeg pleier å si at reklamebransjen forteller ting på 30 sekunder. Vi forteller ting på 10% av den tiden. Vi tenker vi bare 3 sekunder. Jeg er kyrkja! Jeg er homofil, kan jeg komme i kyrkja, dere? Jeg er kyrkja! Men Gud kan vel ikke nekte kjærlighet mellom to mennesker? Det er veldig typisk for vår tid at ingen tør å mene noe. Alt har vært tull. Enig. Derfor er det viktigere enn noen gang at noen tør å mene noe. Og vi prøver alltid å ramme toppen i samfunnet med sklinga vår. Regjering og Stortinget og fylkesmannen og formannen på skiftet. Hadde myndighetene sett hva som foregikk her, sett hva vi holdt med, så tror jeg faktisk de hadde arrestert oss og gitt oss en bot, eller ja. Da måtte du betale den boten, da. Ja, nei, vi hadde bare sklidt unna. Ja, ja. Det er klart. De klarer ikke å fucke oss, du. Sklidt unna, jeg må le. Jeg må også le. Vi hadde aldri klart å ta oss, du. Hei, du flyktning, innvandrer, kvinner! Stopp der, du! Stopp i asylmottaket her! Jeg sliter! Du har ikke immigrasjonspapirer, du har ikke! Jeg sliter mitt i kjærlighet! Ja, ordentlig. Det er ordentlig. Ja. Midt på treet. Med sklinga vår så kritiserer vi kjernefamilien. Åh, vi er kjernefamilien! Jeg er veldig lykkelig kjernefamilien! Ja. De tradisjonelle norske familieverdiene fikk seg en spark midt i reva der. Inn med vitenskapen, ut med mennesket! Det er ikke plass til mennesket! Inn med vitenskapen! Inn med vitenskapen! Vi leker Gud, da! Det blir en slags kritikk av internett, altså, på en måte. Ja, på en måte. Vi ønsker ikke å være veldig kritisk til vitenskapen, da. De gjør jo en kjempejobb, og... Kritikk av internett og intranett. Ja. Som er mer sånn internett for bedrifter, da. Ofte kan vi ha en... 10-15 skift om dagen, og... Tror du jeg kan være katt i kvinnen, ja? Ja, du kan gå til, så kan jeg... Ja, det er greit. Jeg er katt i kvinnen! Katt i kvinnen! Takk skal du ha.